Nei, gå inn til minken da, jeg skal sende det. Ikke greit, men gå inn til minken da, jeg skal også sende det. Ja, men jeg ser jo hva du ser, jeg har det her. Jeg ser også hva du ser. Nei. Eller du ser ikke hva jeg ser. Nei, for du ser ikke, men jo, det er vel. Nei, for det her, ikke sant? Bro. Du kan ikke se hva jeg ser. Jo. Jo, du kan faen meg se hva du har koblet til, den lille snik. Det blir sånn. Fy faen. Og så klarte jeg å stoppe videoen, så det ble jævlig fucked up. Det ble litt kult, det. Det ble fett, det. Og det var juletre bak deg, skikkelig romhjuls på det. Ja. Go! Gledelig jul, da, Birk. Gledelig jul. En rolig liten espresso-Red Bull der. Ja, nei, ja, ja. Med sånn liten keg-kopp. Vi lovet jo seerne, lytterne. Vi lovet lytterne våre en podcast i julen. Og det blir det. Og da blir det podcast i julen. Faktisk, jeg har dratt opp kun for en dag opp til Gjælo for å møte deg og Erik nok hilse på familien igjen da. Det er så hyggelig. Men herregud, vi er her oppe, droppet av dra i bakken i dag, og vi sitter inne i leiligheten deres på Yellow, og spiller inn en liten julepodd. Og som kjent så vet jo bilentusiaster at om vinteren så er det en ting at det er glatte veier. Så vi vurderte jo litt å spille inn i går, for nå har du vært der en natt, og du skal hjem igjen i dag. Men det klarte bare ikke å holde oss, fordi det var så mye... Vi måtte legge litt sideveis, det må bare være lov. Vi lovet jo å komme hjem til familien din på litt middag i går. Mm. Med en gang jeg kom hjem, typ. Ja, det. Eller kom hit. Ja, det gikk ikke. Det ble et par timer med drifting oppå Gjælo, hvertfall. Du skulle vel være her 3:30, og så... Og det var jeg. Det var du, da møtte jeg deg. Mm. Og så kom vi tilbake til hytta sånn rundt 7-draget. Og bare litt sånn fredelig, hva er det du gjør? Nei, vi har jobbet. Til noens frustrasjon, så kom vi i sluttida. Og hvis det er til noe trøst, så har vi videoer av det også, så vi skal legge det ut. Ja, vi skal få det ut, faktisk. Men, vi burde faen meg hatt video herfra, vet du, etterpå. Birk ser nemlig rett ned på en sånn tidens sånn... Tidens driftesving? Ja, tidens driftesving, som jeg ikke nok snurret i går, men som ser jeg rett ned på. Hadde jeg visst at dere kunne se det herfra. Og nå er det jo litt video. Vi filmer jo den podden her også, så hvis du vil se den, så regner jeg med at den blir lagt ut på YouTube-kanalen vår. Ja. Uansett, den svingen er sånn som følger. Den er veldig krapp, sånn Apex. Apex? Apex, baby! Jeg er fra Freks, da. Apex. Og så har den sykt mye plass liksom rundt svingen, da. Ja. Så denne Apexen, den er veldig krapp. Så det blir liksom noen skikkelig sånn Tokyo drift-sving. Så det er sykt heftig, og den ser vi liksom ovenifra ned på. Så egentlig burde vi jo ta et par shots av at en av oss kjører i den svingen, mens vi filmer bare innenfra hytta da. Det burde gjøre. Så, men nei, så vi har prøvd å dokumentere litt av den driftingen vår i går, men det er jo bikkjekaldt ute da. Det er det. Så man, utenom i dag? Ja, i dag var det mildvær. I går var 17 minus, i dag er det... 2 pluss eller noe? Ja, det er litt sånn skadet egentlig. Men skal vi ta oss og gønne på videre til litt sånn aktiviteter vi har drivet med siste tiden? Ja, du, vi kan snakke om det. Fordi det er jo, dette blir jo en liten freestyle-podd som vi snakket om. Ja, null manus. Null manus, og det var du jo fått tilbakemeldinger på det faktisk fra forrige gang vi ikke hadde manus. Jeg var fornøyd med det. Og så blir det over nyåret nå, så kjører vi på med manus igjen og regimen vi har lovet. Det blir litt mer av det. Det er jo nyttårsforsettet vårt, det må jeg jo si. Ja, nyttårsforsettet vil jo alltid være det å produsere litt bedre, litt oftere, litt smudere og alt et ønsker. Ja. Men du vet, vi begynner her. Vi tar sånn. Og gønner på og kjører en rolig jingle. Liten jingle. Ok, Mats, jeg kan jo bare starte med å spørre deg hva du har gjort i jula, fordi jeg vet for det faktisk at du har gjort litt bilrelatert, som er verdt å nevne her. Det føler jeg.
Så, og det, det må ha vært, det kan ikke være mer enn en liten uke siden du var og gjorde det. Det er nøyaktig 6 dager siden, med tanke på at dette var på julaften. Jeg føler jeg liksom, da er jeg veldig på. Ja. Så kan jeg, jeg føler jeg alltid helt ute, så nå, nå er jeg på. Ganske god der. Ja, vi savnet deg da, riktig nok, men du var her oppe. Jeg var vel sånn litt invitert i hvert fall. Ja, du var jo absolutt invitert. Ja. Greia da, meg Birk er jo også, uten noen bilprat, så er vi også kalle medlem og kompisgjeng med en annen gjeng av oss, som har, vi er blitt en gjeng med mange biler nå da. For selv. Og det, de kaller jo seg Team Tyggegummi, det er jo noe en som heter Håvard har funnet på, og vi skal jo snakke litt mer om det i en annen episode. Mm. Men i hvert fall, vi samlet, tror vi var en, ja, nesten en 10 biler. Og det er jo en gjeng som har oppstått på grunn av Gumball 3000, som vi alle har følt med på når vi var yngre og sånn. Mm-hmm. Jon Olsson, alle de gutta der med skiboks på taket, raset nedover til Miami to Ibiza og hele greiene. Så, jeg er sikker på alle har hørt om alle, det. Ja, alle har hørt om det. Hvis ikke du har hørt om det, så sjekk det ut. Men i hvert fall en fellesvenn av meg, Birk, som heter Håvard, fant ut at vi må lage en norsk versjon av det. Mm. Litt harrig navn de har klart å finne opp direkte oversatt. Det skal være litt harrig. Ja, det er akkurat det. Det er litt konge. Jeg synes det er morsomt da. Skal ikke trenge å forklare det hvis du ser logoen. Men i hvert fall det heter tyggegummi 900 først, og så var det tyggegummi 500 på grunn av 500 kilometer. Mm. Vi dro til Danmark. Men i hvert fall han samlet, jeg tror det var 12-10 bilkompisere, og som etter hvert nå har blitt ganske mange da. Nå har jo den, jeg husker ikke mange co-piloter som har vært med på de turene, som har kjøpt seg bil i ettertid, ja, men nå er vi jævlig mange biler. Ja, fordi det, jeg mener å huske at denne, dere hadde jo en Danmarkstur, ja. Og da var det jo 12 biler. Ja, 12 biler, pluss de aller fleste hadde med en sånn co-pilot da, eller en ved siden av seg. Ja, alle hadde en ved siden av seg, utenom en han hadde to ved siden av seg, som var kreative støkere. Det som i hvert fall jeg har sett skje, er jo at mange av de co-pilotsene, de har jo kjøpt seg bilen etter den turen. Det er helt riktig. Så da blir det jo enda flere liksom, bilenheter, kan du si. Ja. Så neste tur der igjen, neste tur, det blir jo helt... Så vår felles venn Jonas kjøpt M3, vår felles venn Steffen kjøpte C63 Touring. Mm. Og så har jo en vi har blitt kjent med, som heter Mats Lund, kjøpte Audi R8 VT+. Riktig. Og det er liksom, det er bare balla på seg. Fornavn, fornavn, ja, og så fornavn, etternavn. Ja. Sånn, men det er, okay. Mange, det er ganske mange da, som har gått på med litt biler etterpå. Det er litt moro. Ja. Så nå har jo vi har gått for å ikke ha så mange bilvenner, føler jeg da. Jeg føler vi har bilvenner, men det er sånn du ser det en gang iblant. Mm. Til å få en gjeng nå, hvor vi har så mange biler. Så faste at, greier. Om ikke det blir luksusfellen på en eller annen her, så skjønner jeg ingenting i hvert fall. Det er nok allerede det på noen, tenker jeg. Ja, men det er jo gøy da. Det er lettest. Hvorfor ikke? Jeg lever bare en gang. Ja, det er sant. Ja. Neida, men det er jo en digresjon. Vi burde prate mer om det når vi skal ha en... Da kan jeg bare skru deg tilbake der du var da. Og det er jo at du har gjort noe med de gutta rett før julen da. Ja, på julaften. Kjør på. Ja, fortell litt om det. På julaften så møttes vi på gården til Mats Klemmetsen. Mm. Det er for de som kjenner til han, så er det han som driver det som heter Mats Pusser Opp, kjent fra TV3 og sånn. Mm. Eventyrlig oppesing 3. Anyways, han har en gård i Kragerø, kjempeflott gård som vi møttes på med alle bilene våre. Mm. Nå var vi ikke så mange som kunne møte da, men si vi var en 8-10 biler da, det var noe sånt da. Mm. Møttes vi, alle hadde på seg varme klær, vi hadde med oss pølse, vi hadde med oss et par øl, siden vi skulle være der ganske lenge. Hadde med dere bikkjer også? Vi hadde med oss bikkjer, motorsag, julenissedrakt. Skulle nesten tro dere var på sånn der Arctic... Ja. Typ. Med bisser og slede og hele bakka. Ja, bare var bil. Og så tok hun og kjørte oss med Raptoren med henger ut i skaven, og bare slapp av seg. Og vi med motorsag, det er jo ikke trygt av noen av oss med motorsag, men anyways, vi med motorsag kappa ned juletrær, og kastet opp av bilene våre. Og da kan du spørre, ble det ripet på bilene? Kanskje på noen. Jeg valgte å ikke ha det på min bil, for jeg hadde ikke sånn stand, eller hva heter det, sånn takstativ. Og jeg lover da å lure inn at han Mats har jo hatt en sånn heftig, hva det heter da, overhaling på den bilen sin med polering og sånn her på verkstedet vårt. Ja, stemmer. Så jeg kan... Det er godt det er coating på, hvis han sier. Hvis han ser at, når han så at han kunne ha så jævlig lakk, til at den ble så bra, tenkte han, ja, kaster det juletreet oppå, så kan vi bare fikse den. Ja, det kan være. Kanskje han ringer Jonas og spør om han kan polere bort. Skal ikke se bort det fra det? Nei, de hadde jo et sånn stand da, og så tror jeg mange av de hadde i hvert fall teppet på taket da. Mm. Så det er jo, de gutta er jo forsiktige med bilene, men det er jo liksom, jeg valgte å ikke gjøre det. Jeg så ikke noen grunn til at tre jeg ikke skulle ha hjemme i stua mi, uansett på taket. Så jeg har ikke julepynt i gang. Altså jeg merker at, nå som du sa det, vi er på film, altså jeg merker at jeg aldri har vært så flink på skolen, så når jeg må sitte og se og følge meg sånn.
Men det som var litt morsomt da, gutta hadde kjøpt sånn der vacuum rack, nei, rack, det har du på, jeg tror du har det hjemme, sånn sugekopper. Sånn der frog fit på... Sugekopper i hvert fall. Mm. Til sånn, sånn takstativ. Mm-hmm. Og det trodde jeg satt veldig godt, ettersom hva jeg har sett andre hatt. Men inne i tunnelen der, jeg skal ikke si hvilken bil, men det var en som hadde sånn der vacuum rack på bilen sin, med ski på. Og det falt da? Ikke bare falt da, men de der skia, det tok jo tak i vinden, og så bare reiv av det vacuum racken jeg kjørte bak da. Shit! Og midt inne i tunnelen, og jeg kjørte over skia hans, og det var, og de lå gnistret og bare strødde utover. Jeg kødder ikke, da må jeg bare si at, for jeg har kjempegod, jeg har to sånne racks, ja. To forskjellige typer da, en litt lengre og en litt, ja, sånn her. Ja. Men det skal være sånn cirka 200 kilo sånn, vakuumkraft da, per ja. Sånn... Og det tror jeg det er også, hvis du fester det ja, riktig. Ja, hvis du må jo tørke og sånn da. Ja. Men de gutta er sikkert... De har vært noe rart. Ellers så er det sånn Alibaba-produkt da, eller et eller annet sånn rart. Hvertfall da, når de skia fløy av den bilen her, så ringte meg da. For vi måtte jo stoppe ut den og prøve å plukke opp det greiene her. Og så ringte han og så sier, ja, faen, hvorfor stoppet dere? Ja, hvorfor kjørte du? Han bare, nei, ja, hvorfor skulle jeg kjøre? Det? Jeg bare, nei, ski og takstativ og alt fløy jo ut i tunnelen der, så, åh, oh, det kan fått med seg, kan det. Så fjerde, helvete. Neida, men det var hvertfall en veldig fin start på julen, det var det faktisk. Og så var det ikke noe så mye mer spennende enn akkurat det, da. Nei, men det der var jo, dere holdt jo på med, jeg har sett noen videoer, ja. Jeg har fått med litt. Vi kan jo få delt den. For vi har jo en sånn her Snapchat-gruppe, ikke nok innen den gruppa der, og der blir jo mye greier delt. Ja. Mye som kanskje ikke skal nevnes også. Men uansett, der er jo, der har vi sett at dere drifta på de videoene, lagde sånn rekke da, der hvor du liksom filmer liksom hele rekka som drifter rett hverandre. Sykt heftig, skulle gjerne vært med på det. Ja. Jeg har gjort mye av det her oppå. Ja, så. For da kan vi hoppe til deg da. Hva er det du har gjort jula? Nei, men du, jeg har ikke gjort så veldig mye utenom det vanlige. I hvert fall ikke bilrelatert, men jeg har kanskje dratt i Rånernes sentrum da. Hvor er det? Så jeg feiret hos Svigers i år på jul, og da var jeg oppe i Hamar. Oh, ja. Så sånn sett så måtte jo reggen gå dit da. Så du lærte å drifte i Hamar egentlig? Jeg vet hva, det var faktisk... Ja, det var ikke så som kanskje kjent på Øst-Norge nå da, så har det ikke vært så bra sånn type før i år. For det har ikke vært så mye... Masse snø på Østlandet. Ja, ok, men akkurat den sø... Der var det gjerne pleier å ikke være snø, da. Har det vært snø? Ok, men omvendt. Ja, ja. Sånn. Det har jeg følt, da. Ja. Men det ble jo litt. Men det er liksom ikke noe som er så veldig verdt å nevne. Det har vært veldig sånn standard, litt sånn kjedelig, eller ikke. Var det jo bra jul? Ja. Men ikke noe... Du har koset deg, da. Ikke nok sprell ja. til at det nesten er verdt å nevne. Men jeg har hatt en veldig fin jul, og så har jeg jo første juledag, så dro vi opp til Eilo, og da ble det bedre forhold, så da kan man på en måte se for seg hva man har funnet på å gjøre. Så har du koset deg med andre. Ja, du gæren, herregud, det er kjent, altså. Men siden sist vi spilte inn, så har du gjort noe med bilen din, har du ikke det? Ja, du, jeg har gjort masse. Jeg skal prøve liksom, eller masse og masse. Jeg har jo, jeg mener jeg har puttet på de M-performance-delene på M3-en. Og at det har vært nevnt. I hvert fall... Husker jeg ikke, men du kan jo bare nevne det. Kan du nevne det. Så jeg har jo puttet på M3 G8-en min, så har jeg tatt et par mods. Mm. Noen OEM, altså OEM. Ja, OEM. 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 OEM-en. Oh, ja. Ja. Så jeg har puttet på noen BMW-deler. Ja, som en performance kit. Okay. Så jeg har ikke alt, men det er noen ting jeg ville holde igjen på da. Men det der var jo nytt for meg. Altså, jeg har jo alltid vært bilinteressert, men at de delene, nå skal jeg bare se det fra utsiden. Mm. De delene du har puttet på bilen din, yep. De kunne du ikke spekke bilen din med. Nei, du, det synes jeg er veldig rart. Nei, det er jo jævlig genius av BMW egentlig da. Ja, som business-wise, men ja. Det er litt sånn... ja, uansett da, Så du har kjøpt deler i ettertid? Ja, jeg har rett og slett kjøpt deler i ettertid. Jeg ble litt sånn forelsket av to grunner egentlig, fordi ofte så sier man at sånn som... Jeg liker å bytte mye bil da, det tror jeg alle i podden vet. Og da tenker jeg litt på sånn, ok, skal jeg, liksom, hvordan går det med salg og sånn, etter man for eksempel har kjøpt noe, kjøper man tredjepartsdeler, så kan man nesten si som en tommelfinger. Fingel. Legel, ikke sant? At man ikke får tilbake de penger som man har brukt på deler. Og så... Det vil jo bare gå som et tap, sant? Mm.
Men så har jeg tenkt da, at man kan kanskje forsvare det litt, siden det BMW-deler. Du ødelegger ikke noe garanti eller noen ting sånn. Nei. Det liksom ikke noe frykt i noen kjøper da. Det montert hos BMW til og med. Ja, det det også. Ja. Så alt liksom, det papiret på alt da. Mm. Og da kan man jo stille sånn spørsmål til, ja, hvorfor har jo verste, du kunne gjort det selv, sånne ting. Men det var nemlig av den grunnen der da, at det skulle liksom, alt skulle være så trygt da. Jeg synes det kult det. Og så har jeg... Hva er det på? Det kan jeg komme tilbake til, ja. Men jeg føler det noe jeg må nevne, ja. Fordi jeg har fått litt pepper fra, jeg har fått litt pepper fra noen av seerne våre, så noen av vennene våre, så litt sånn her, at jeg må svelge ordene mine, for jeg var sånn mot ny bil. Ja. Og vet du hva, jeg kunne latt være å nevne det, men det jeg kan si da, er at... Ja, kanskje jeg må svelge ordene mine litt rann. Mm. Jeg har alltid vært imot dette her med å kjøpe ny bil, men jeg har alltid argumentert med de samme tingene da. Ja. Så det er viktig at jeg får fram. Og det er det med at hvis du skal kjøpe noe helt standard, som er veldig lett å finne, noe som er liksom lett omsatt da, i markedet, så gjerne kjøp brukt, ikke sant? Så slipper du å ta det tapet. Det første tapet, det er ille. Ja. Nå er det jo et par nye ting da, med M3 i år. Ja. De helt nye M3-ene. Er at de har fått et X-Drive-system, og det var noe jeg valgte med da. Mm. Det er vel ikke så, det koster ikke så mye der og da, sånn ekstra. Nei. Men når du skal selge bilen igjen, så vil det være helt essensielt da, mener jeg. Ja, og det er jo essensielt av mange grunner også da. Mm. Men, ja. Men det er essensielt av mange grunner. Mest sånn her i Norge er jo sånn, stort bagasjerom, hengefeste og firehjulstrekk er liksom en sånn, must-have. Det er en must-have. Ja. Da går det ikke an å få de tingene de to andre nevnte. Nei. I M3-en ennå. Men i hvert fall da, for å holde det litt kort, så kjøpte jeg den litt med tanke på at det var X-Drive, og så ble jeg helt forelsket i kjøreegenskapene første gang jeg prøvde den, og da fikk jeg ikke prøve X-Drive da, riktig nok, men det var fortsatt helt amazing. Så jeg tror ikke jeg får det samme tapet da, og det er bare liksom svada inntil den blir solgt egentlig. Det er jo ganske reelt da, nå men du kunne ikke vite det når du kjøpte den, men at den bilen er vanskelig å få tak i i dag, det viser jo seg. Ja, så for så vidt så tok jeg ikke feil. Nei. Enda, men jeg har ikke solgt den heller, så man kan jo begynne å spekulere der også. Men i hvert fall så hvis du skal hoppe videre fra det, ja, greit, nå har jeg i hvert fall tatt opp da, det der. Det er bra det. Jeg har møtt situasjonen, jeg har møtt mine ord. Da blir det caption, Birk svelger sine ord. Nei, altså, det gjør jeg ikke, fordi det er noen unntak, tenker jeg da. Ja. Selv om det er litt sånn klent å si, fordi, herregud, sa jo det jeg har sagt liksom. Anyways, så har vi jo puttet på et par andre mods. Ja. Det vanlige er jo litt sånn Bimmer code, kode meg her og kode meg der, det kan man jo holde på med uten å forstyrre bilen eller servicen og sånt. Men de M-accessoryene, har dere sagt hva det er? De du hadde på. Nei, shit, det har jeg ikke. Det har jeg spurt om. Det er bra du setter meg inn på spor igjen. Yes. Jeg er ikke like rastløs som jeg var i sted. Men, hva er det du har gjort? Hva eksteriørmessig er satt på bilen fra BMW OEM parts? Du, jeg kan starte fra baksiden av bilen. Ok. Der jeg har gjort minimalt. Egentlig gjort ingenting. Nei. Nei. Når det kommer til en performance-deler. Mm. Fordi de en performance-delene som finnes, bare sånn kjapt, så er det vingen. Så det blir da en vinge som liksom på stylter da, sånn, hvis det er i mening, eller sånn svanehode faktisk. Der er det heter. Okay. Samme som på den nye 992 GT3-en, så er det sånn svanehode. Ja. Så det er liksom swanhead. Jeg vet ikke om det heter det på norsk, men altså, uansett, det er det som de sier på engelsk, i hvert fall. Liksom ja. Så det synes jeg ble litt overkill. Det er jo liksom en hverdags sportsbil, så jeg synes det ble litt heavy sånn i første gang. Jeg synes det er kult, men kanskje jeg kunne gjort det på sikt. Så er det en ny diffuser, men og det kommer jeg egentlig litt tilbake til da. Den diffuseren, hele den, er beregnet på M-Performance exosen. Og den er litt sånn annerledes, for da går pottene fra å være to på siden til å bli klemt litt sånn inntil hverandre, fire stykker i midten da. Hæ, er det det? Ja, litt sånn her da, så på video så Fuck. Går det sånn. Og jeg visste med sikkerhet at jeg ikke skulle ha M-Performance-exosen. Ja, hva er forskjell på den? Mer lyd, eller? Ja, litt mer lyd, litt grommere, litt sånn annen tone, tror jeg. Det er liksom, men det er ikke så mye forskjell da. Du får ikke liksom, utifra hva du bruker, hva det greiene der faktisk koster da, hvis man skal nevne det. Så nå vet jeg ikke akkurat hvor mye det koster, men jeg vet at det er kanskje en av de dyreste delene å skaffe da. Ja. Ikke diffuseren, men selve eksosen. Ja, ja.
Og så får du noen sånne greier på sida. De har litt lyst på sånn etterkant. Så jeg er på en måte på sida av diffuseren. Ja. Sånn enda lenger på høyre og venstre side. Der har jeg ikke gjort noen ting ennå. Så går vi på siden, så der har jeg skaffet noen sideskirts. Og de er ganske heftige. De er heftige, ja. Og de er liksom snøfangere nå da. De går langs med bilen. Vanlig er å liksom ha bare et ekstra lite lag, ja, som går litt ut fra bilen. Men jeg har også en sånn liten sånn, kall det en sånn liten sånn finne på siden. Sånn, stemmer. Ser litt sånn fet ut. Og inni den da, der er liksom, det ligger parallelt opp sånn. Går sånn, og så, ja, sånn. Går sånn, og så går den opp med liksom karosseri av bilen. Ja. Og der legger det så mye snø ut. Det er ikke good. Ta bildet av den neste gang. Vi får det med. Ja, så går du foran på bilen. Der har jeg to sånne, hva er det heter da? Det heter vel sånn fins? Sånne det råne fins? Altså sånn, ja, bare kalles det ikke sånn aerofins på siden? Ja, det er noe sånt, ja, aerofins. Altså, de er liksom bare satt sånn rett på siden. Men siden. Er det huller til det i fangeren fra før? Har de... Med tanke på at dette er OEM-part, eller er det, ja, limt? Nei, noe er limt, og noe er skrudd fast da. Oh, ja, så alle skirts og sånn, de er bare rett på da. Okay. Det er jo skrudd, men ja, de hullene er der fra før. Okay, ja, så mye er liksom, ja. For jeg har sett en M4, bare for å en liten digresjon, med sånne aerofins, som ikke var originalt fra BMW. Det ble too much, så ut som skal han fly snart, jeg aner ikke. Men ja, de her er jo sånn... Og jeg bare så for meg, han har ødelagt bilen sin, men det er på din. Fordi... Ja, det er litt av det som, det ser veldig gjennomført ut, ja, når det er en performance-deler, og det finnes jo liksom replika som skal gjøre akkurat det samme og sånn, og det blir sikkert bra det også, men her bare vet man, det er noe med det å, når du uansett skal betale litt for det, at du vet at resultatet er bra, fordi du har sett det på bilder, og så får du akkurat det produktet. Ja, det kan du ikke si sant, om alle merker. Ja, men det er sant. Det er jo garantert at det passer. Ja, så hvis du ser noe som ikke er som det skal, så kan du liksom si det til BMW, at dette er ikke sånn som bildene deres. Mhm. Det er ikke så mekka, liksom. Tenk om det hadde vært sånn. Bildelen var som McDonald's-annonser. Ja, det ble litt crap, liksom. Det falt liksom av og humper. Du ser liksom alt. Ser bare så jævlig bra ut, så får du det. Så er det akkurat sånn jeg kastet på bilen din. Grisa, ass. Flimrer litt. Sånn, ja, det er bare forventet. Det er ikke sånn på bildene. Hva det heter sånn clear coat? Det er bare sånn av og til. Tror du sånn på ekte, hvis du kjøper McDonald's-mat, og så sier du... Dette var det er sånn betalt, det så ut. Liksom. Ja. Dette er det jeg fikk. Jeg skal ha en ny igjen. Jeg skal ha en sånn. Tror du du får det? Jeg tror du får en ny igjen, men det er den like, tror jeg. Litt støkk som den forrige. Faen, det var en gøy prøve, egentlig. Kanskje salaten er litt med puffy eller et eller annet sånt. Ja, men, ja, og så videre. Og så videre. Så, og med det, så har vi jo også tatt på en helt sånn frontlip, da. Mm. Så det er egentlig skirt, frontlip, disse finsene på siden. Ja. Og... Jo, nei, og så har jeg jo faktisk et par til som jeg har nesten glemt litt ut. Jeg har innstegslister. Ja, det står M-Performance, alltid karbon. Alle delene er karbon, har jeg ikke nok. Skal si sånn våt karbon, sånn heter wet. Wet. Og så fikk jeg matter. Det fikk jeg når jeg hentet bilen, så det var en sånn, så kallet det sånn gave da. Ja. Så det var nice. Det er veldig vanskelig å forklare, men sånn som på siden av der hvor det gjerne står logoer da, ja, ved fronthjulene, så er det en sånn liten plakk. Og den kom... Det kalles vel... Er ikke det noe sånn... Der hvor du... På din C63 så står det V8 liksom, så ja, inn på siden der da. Kommer ikke luft ut fra stein? Jeg tror det er fake. Det er litt sånn... Fake air vent. Ja, jeg tror det er fake air vent. Da kaller vi der hvor det ser som en air vent på siden da. Ja, noe sånt, ikke sant? Der så står det M3. Ja. Og på den standard, det synes jeg faktisk er helt sykt, og det snakker jeg meg selv om. Veldig rart at ikke det er karbon, ja, fra standard, med tanke på at du kjøper en karbonpakke. Masse karbondeler på bilen fra før, men den var liksom sånn plastikk og så liksom cheap ut, rett og slett. Litt sånn, irriterende? Ja, sykt irriterende, den biten her. Ja, men de gjør det med ville, vet du, for at du skal kjøpe... Men den tror jeg veldig mange kjøper, akkurat den biten her. Ja. For det er en sånn... Ja, essensiell ting. 5-10 centimeter liksom i radius eller et eller annet sånt. Når du liksom har full karbontak og alt sånt der, og så bare den er sort. Ja, den ser liksom... Det ser veldig plastikk ut da. Ja, ja. Så noen ting er sånn gloss, sort, ikke sant? Plastikk. Mm. Så ser det helt greit ut. Det er ikke noe feil med det. Nei. Men den her ser liksom plastikk. Den ser liksom cheap ut. Det er sånn... Du har de der Audi-grillene, ikke sant? Så det er sånn matt sorte. Ja. Og hvis de er sånn fake, ikke sant? Så blir de jo tettet igjen. Der hvor det er sånn hull, ikke sant? Sånn er det, ikke sant? Og det så helt pyton ut. I forhold til at resten av bilen... Oi, sånn. I forhold til at resten av bilen ristet der, ikke sant? Fileristet. Resten av bilen
er jo så clean, så er det veldig rart at akkurat den biten er sånn. Så skal ikke jeg henge meg opp i det, fordi nå har jeg jo fiksa det, så det er greit. Utenom det, så det er vel faktisk alt. Og det, ja, fra BMW og BMW. Men du har jo en annen ting som er det viktigste å nevne her. Ja. Som kommer litt... du har laget en video. Ja, vi har laget en video. Ja, bare jeg var ikke med på hele. Nei, det er sant. Du var, men stort sett hele var du jo med på da, kan du si. Så gå gjerne litt inn på det, Birk. Hva er det vi har laget en video om noe? Hva er det? Vi har laget en video om at vi monterer en full-on Armatrix, altså det vil kalles headers back da. Exosystem på min nye min. Det er så kleint det man sier sånn. Ja, din nye bil. Min nye bil, ja. G81-3. Og det er da hvis headers back ikke ringte noen bjeller da, så er det catback og downpipe. Ja, så catless, alt røsket ut minus en lyddemper helt bak så du kan switche inn og ut da. Det er jo kjent, det er kjent. Lytterne våre, om de ikke er nye, så er de kjent med at vi driver Armatrix, så det er ja, det, og det er jo litt verdt å nevne at den Armatrix som vi fikk til din bil er ikke bare av Norges første, men en av verdens første. Ja, så de har jo, de videoene som har vært ute til nå nylig dato da, har vært prototyper. Stemmer, fra Armatrix. Så vi fikk en av, om ikke verdens første, altså masseproduserte Exos da, eksempel. Ifølge dem så har vi fått det da. Ja. I hvert fall, vi fikk den ut før de selv hadde ut på nettet, så var, eller de hadde sånn der... pre-order on the request greier. Eller noe sånt, ja. Price on request, bla bla bla. Og så fikk vi vår tilsendt lenge før de hadde fylt opp lagret sitt for å sende ut resten av verden. Så vi er i hvert fall en av de første. Med tanke på at Armatrix er så stort, så er det lov å skryte litt. Det er ganske kult. Og det har vi jo da laget en video av. Ja. Vi var jo studio. Ja. Det var jo ordentlig opplegg. Du, den videoen der... Jeg gleder meg til, faktisk. Vi sier jo til... liksom, vi legger ikke noe press på det. Men jeg tror vi begge tenker at det blir ganske bra. Vi har lagt ut noen teasers her og der. Har vi gjort det på podcasten? Nei, du vil ikke det. Så vi jeg vil ikke gjort det. Nei. Okay. Nei, men det er sant. Jeg spørte, skal vi legge ut en liten teaser på det? Nei, vi venter til vi får materiale av Stian. Det høres ut som en sånn der... diktator? Toxic bitch. Nei, vi skal ikke det. Nei, men den videoen blir helt syk. Ja. Så jeg skulle jo ønske at du var med på mer av pratinga da. Ja. Men, så jeg var ikke rimelig der. Utenfor min komfortzone når jeg skulle prate litt og sånn. Men jeg, vet du hva? Jeg stiller positivt. Jeg håper det blir bra. For greia da, vi har laget to videoer. Det blir laget to videoer. En er kun Armatrix-video, som også skal sendes til Armatrix og brukes av Armatrix på YouTube. Og da skal ikke nok sies da, at ut fra de to temaene du skal nevne, så er Armatrix-videoen, den inneholder nesten... bare Armatrix. Ja. Og bil. Ja. Mens den andre videoen er en typisk vlogg, hvor vi har henting av bilen din, du prater... det er montering av eksos, og deg og Stian, som er vår fotograf, er oppe og filmer av et eller annet sted på fjellet eller et eller annet, og at dere kjører eller et eller annet. Ja, vi var faktisk bare i Horten, men kunne ligne på fjellet. Det var snø. Det var det. Det hyggeligste. Det var rimelig glatt der borte. Ja, nei, altså, det kommer videre, det gleder meg litt til. Det har vi trengt. Og noe av, hvis man søker nå på, jeg kan tease litt da, jeg skal ikke si hva, men det er noe vesentlig som mangler på lyden, på alle de, og da mener jeg alle per dags dato da, på alle Armatrix, hvis man har siklet litt på den eksosen eller en oppgradering til bilen sin, så er det noe som mangler litt. Okay. Men det har vi klart å få fram i videoen vår, at eksisterer, og man kan jo bare tenke hva det er. Men... jeg tenker, uten at jeg vet hva du snakker om nå, så tror jeg det er at de har kvittet seg med vakuumspill, og begynt med OEM. Det var ikke det jeg tenkte på, nei. Men det er også en ting å nevne da, at det har gjort det enda enklere å montere eksosen. Ja, nei, da vet jeg ikke hva du snakker. Og egentlig intuitivt da, å bruke. Ja. Det er vel egentlig mer det, fordi de aller færreste vil montere eksosen selv. Ja, men hva har du gjort? Eller hva som... Jeg får kanskje inside i podcasten, så det er greit. Jeg er jo veldig fan av burble og pops og sånne ting, og enhver M-eier er vel ganske opptatt av de burblesene. Ja. Det har vært BMW er kjent for sånt. Ja. Og det har ikke kommet ordentlig fram i alle sånne exhaust upgrades på den nye M3-en, fordi partikkelfilter og show her. Ja. Men den har helt insane lyd, både på
liksom bare vanlig kjøring, og på sånn burbles og pops og den biten der da. Mm. Og det har jeg lest i alle disse kommentarene til hos Armatrix, at liksom er sånn, jeg mangler bare pops nå, eller mangler bare burbles nå, så, ja, så er vi liksom der, da er det en dritbra eksos. Så jeg tenkte at det var veldig viktig å få med så det. Så dere har fått det på videoene? Ja, ja. Det kommer. Det er konge. Bare høre. Fordi nå var jo det litt internt, det du nevnte nå egentlig sånn, i begynnelsen her, men det er jo som du sier, det er insane høyt med burbles, det du nevner her. Og jeg er helt målløs over hvor høyt det var, liksom. Men for det er jo, en, du nevnte jo det, det er jo, vi har fjernet kettene. Mm. Det var det ene. Og så siden vi i Europa, så er det jo bensinpartikkelfilter. Mm. Så det er jo, hva er det kalles? OPF-delit, tror jeg heter. Ja, ja. Så det er jo OPF-delit, kettelit, og full catback. Så er det et eller annet piss, da. I midten av eksosen som er noe lydemping. Nei, det er OPF-en. Den der, det er flere av de her boksene. Ja, noe sånn resonator eller et eller annet sånn surball. Det er jo ganske mange av dem. Det er mange sånne hør, da. Det er jo en grunn til den bilen der å ha høytalere for å simulere eksoslyden. Ja, og det er en av de tingene, da, som jeg har kodet vekk. Ja, ikke sant? Ja, for du trenger i hvert fall ikke det nå. Nei, trenger egentlig ikke det. Nei. Men det er blodirriterende, altså. Bare høre litt sånn fake, sånn skru opp på den lyden. Men er det ikke ganske bra? Det er jo den ekte lyden. Du hører lyden. Det fake? Ja, sånn, ja. Det er jo liksom den ekte lyden. Høytaleren sitter jo inne i motoren. Mm. Men det som er rart, da, er at høytaleren sitter jo foran, ikke sant? Så alle de burblesene og sånn, de kommer ikke på anlegget, eller de kommer liksom ikke inn. Nei, de hører, men de hører du på ekte. De hører du på ekte, ja. Men de er veldig, veldig, veldig lave hvis du ikke har, har puttet på noe ekstra eksos, da. Ja. Ikke sant? Og det hadde vært veldig rart, for da hadde du hørt liksom sånn, du vet når jeg er her ute, ikke sant, så hører du veldig rart, rar lyd. Ja. Og så går jeg nærmere, og så er det liksom høres det ut som jeg er inne i hodet. Ja. Nei, det er egentlig veldig rart å forklare, da. Ja. Men det beste for meg var å fjerne det der, ja, når jeg hadde muligheten til det. Så... Nei, men det kommer så mye fete videoer på den M3-en. Ja. Vi har lagt mye i det, så det kommer til å bli dritbra. Ja, jeg glemmer i hvert fall, og vi fortjener, eller vi var på tida at vi fikk lagt ut noe sånt nå. Ja. For nå har vi muligheten til det. Mm. Liksom, verst er sånn ish-ferdig, og vi er liksom ferdig med den fasen. Mm. Nå kan vi begynne å ha det gøy, da. Ja. Og nå må vi gjøre det også. Ja, ja, det er gøy. Så nei, det er gøy. Veldig bra. Nei, det er bare å lese på engelsk, ja. Ja. Skal jeg ha med det, eller noe, å lade av videoen? Ja, fuck it, da. Det er dritlettest, da. Den nyheten her var jo tydeligvis... den var tydeligvis viktig nok til at den kom inn på Motorrun. Viktig, vet jeg ikke. Morsom er vi enige om. News, og så litt sånn sidetrack, weird. Ja, og det er enig. Greit. Den er enig. Men den er her. Og for vi er enige at den ikke er viktig, det er vi enige om. Ja, det er riktig. Det er weird. Så, vi har jo aldri vært på Motorrun, ikke sant? New podcast started in Norway. Ja, men den her videoen, skjønner du, den er viktig. Men jeg er helt sikker på at du hadde fått en video på motoren hvis du hadde tatt video at det kom kniver ut av potta di når du kom pops. Oi. Du har ødelagt mange sånne ting vi har. Uansett. Ja. Jeg sier det, ja. Og det er Ladegate's world's fastest power window mechanism to chop sausages. Egentlig helt sykt. Altså, det er instant, liksom. Du kunne klippe av en manns arm, liksom, når den går opp. Men de burde hatt med video at det var noens arm inne der, da. Åten. Nei, nei. Russian sausage. Ja. Sausage. Det er harde pølser, det. På en lada, liksom. Ok, det var bare det jeg skulle tilføye. Det var ikke noe mer enn det, egentlig. Uansett. Jeg har i hvert fall et tema som jeg tenker egentlig ganske mye på når det kommer til det her med bil og bilinteressen. Ok. Og som popper inn i hodet mitt, uansett hva jeg ser på. Ja. Og det er ikke noe sånn mega relatert til nye sportsbiler, siden dette er en sånn veldig fokusert sportsbil-podd da, ja. Med litt sånne her hardnørde greier innimellom. Ja. Så må jeg si at mye av nye biler bare ser så forbanna bra ut, ja. Og ikke bare, det er alltid innovasjonen blir liksom presset nye høyder hele tiden. Ja. Og så før da, når du snakker om elbiler da, så var det mye med stats. Det var liksom hvor langt kan det gå, alt det her. Ja. 0-100 speeds, og alt det er veldig inne i lyset. 0-100 speeds henger jo fortsatt fuckings mye etter. Da. Det er jo sykt irriterende, men synes jeg. Men så nå føler jeg bare at det har
komme til sånne der design-greier da. Mm. At nesten, nå kan det komme facelift hvert jævla år, liksom. Ja, på... På enkelte utvalgte varer, da. Ja. Eller biler. Spesielt elbiler, da. Ja, spesielt elbiler. Men det er liksom den innovative biten, da, som hele tiden kommer sånn, nytt design, nytt design, og så ny type lys, ny type ditt, ny type datt, da. Og det føler jeg popper inn i hodet mitt, uansett. Det er ikke sånn... så man ser veldig mye etter det, da. Ja. Så det jeg merker, som jeg på en måte kan putte det inn i, da, er at... når man finner for eksempel en sportsbil man liker, og hvis man skal kjøpe en ny bil, eller tenker på, og synes det er interessant å se på, så legger man alltid litt til grunn at de her på Peugeot og Citroën, som vanlige hverdagsmerker, da, også biler i den prisklassen, de liksom gjør så mye da, for å komme, og Lexus også er ganske fete, på sånn high-end Toyota, men uansett, så er det, de liksom gjør så mye da, for å forbedre utseendet på bilen, at da må jo liksom de store gigantene også pushe litt den retningen. Ja. Og det handler veldig mye nå om liksom bare hvordan design er det bilen har. Ja. Mer enn nesten alt, fordi bilene begynner å bli ganske fancy inni. Tech har blitt alt da. Tech liksom. Det som var i en S-klasse back in the days, ikke sant? Du måtte kjøpe liksom S-klassen for å få den techen. Nå føler jeg det finnes, om ikke alt, så finnes veldig mye av det inni nesten alle biler, sånn spesielt her i Norge på veiene, og det er sånn okay, da setter du barn da barn, men igjen barn. Da, så føler jeg likevel for jeg er enig med det du sier, men jeg føler at elbilene i hvert fall de kommer med en ny modell hvert år, om ikke, jeg vet ikke om Nissan Leafen er hvert år, da, men i hvert fall det popper ut så mye elbiler at de hele tiden skal pushe grensene til hverandre, men premiebilene er fortsatt flinke til å så din bil da, den fornyer seg ikke før etter 3 år enn mest sannsynlig, eller 2 år. Nei, det er noe med det. Så, men det er digg med premiumbilene, fordi greit, ja, kanskje du kan sette deg inn i en Hornchi, eller gudan faen hva det heter, og så er det en 49-tommer skjerm inn der, jeg aner ikke, jeg har ikke sett det inn i gang, men poenget mitt er bare at det er rått, men byggekvaliteten er fortsatt Hornchi. Men kan du fortsatt si da, sånn som jeg ber. Du er enig i det? Ja, det er sant. Men, det er jo, så, eller mye av det er det. Men det er, mye er det. Men, mye, som, mye nytt som kommer med innovative løsninger. Vi er ikke en elbil-podcast overhovedet. Men jeg kan jo bare nevne sånn som med BMW da, siden du tar opp det. Så har du liksom i4-en som kommer. Ja. Den er jo fortsatt kommet da. Men ja, så har du iX-en. Og iX-en er sånn prakteksempel da, på det der med innovative designet. Mm. Og at de faktisk endrer layouten inne i bilen. Og jeg sitter i den faktisk. Ja, altså jeg synes det ser bra ut. Jeg synes det er en spennende greie, men det er ikke en elbilfyr, så... Og ikke noe... Ja, det er ikke noe... Det er liksom ikke noe der for meg, men jeg liker å følge med på det da. Liksom den innovative biten og det her da. Og spesielt noe som jeg nevner det da. At, men selv der da ser du liksom at den bilen der ligner mer på en Rolls enn noen annen BMW ever har gjort, føler jeg. Kanskje, ja. 7-serien, er det ikke den? X7-en eller hva den heter? Ja, 7-serien. Ja, den der svære. Ja. X7, er det ikke det der? De har begge deler. Ja. Ja, jeg mener den store SUV, eller? Ja, der er X7. Ja, X7. For den ligner litt på Kølne nå, til dels, liksom. Mm. Men det er bare det med... Det er vel sikkert samme plattform også, sikkert? Ja, helt sikkert. Men det er i hvert fall, altså... Jeg vet ikke, jeg vet ikke helt hvor jeg vil med det her, da. Men jeg bare ser at det er så mye innovativt. Altså, det er bra for meg at ikke... neste år så kommer det en M3 med en helt nytt layout og mye fetere tech og alt sånt her. Men det er litt irriterende at de billigere modellene får liksom all den techen sånn levert. Det er litt sånn som vi nevnte en sesong tilbake med denne A45S'en og G-Wagon. Og G-Wagon som er såpass mye dyrere, så har den liksom gammelt tech forhold, mister liksom touchscreen på dashen og liksom det er utdatert i forhold da. Så. Men likevel så, ja, nå er du veldig tech-mann da. Men for meg så er det sånn der, jeg sitter fortsatt og tenker på, ja, det gjør jeg fortsatt, du egentlig, når jeg må svelge med noe, for du er verre, men sånn, knirker det, hvordan er det bygd? Ja, nei, jo, selv om det er rått, det er det jeg mente i sted, selv om du setter inn i en bil og det er en skjerm som dekker hele dashbordet. Men jeg er helt enig med det, for jeg er mye mer enig i det der da. Jeg striver mer etter liksom det der selv. Men det er irriterende. Ikke sant? Når man faktisk legger egne penger i det, så er det sånn, du vil jo ha alt som er tilgjengelig av tech, men du vil ikke miste alle de andre. Og det er en ting som faktisk er mulig å få til, ikke sant? Jeg er enig. Minus kanskje det med analoge displayer og sånne ting. Ja. Men det kommer sikkert å komme mer tilbake etter hvert, på grunn av at alt har blitt så fancy. Nå må vi tilbake til litt heritage, liksom. Ja. GT3 RS.
GT3 RS. Og der kan vi bringe oss inn på en bilnyhet. Ja. Vi har jo sett en sneak shot av den nye GT3. Kan ikke du bare ta videoen? Ja, bare, jeg kan ta den. Vi så jo en video av en GT3 RS, altså 2022 992, på, jeg tror det var Nürburgring. Ja. Med tidenes vinge. Den var uten camouflage. Uten camouflage? Ja, den var litt. Det var noe, det så som vi prøvde. Ja, det var noe, men det var ikke sånn der hvitsvart, sånn der gammel skjerm, liksom sånn. Den ser i hvert fall sick ut. Og nå har jo bare 992 GT3-en kommet, og vi må jo si at det er jo noe av det flotteste vi ser der ute. Ja, jeg heller på touringen, men ja. Det er meg. Ja, det er enig. Du, at ikke du kjøper deg en sånn touring, det skjønner jeg ikke. Nei, altså, men, jeg kan jo, jeg skal ikke lyve, jeg er jo bare egentlig på ventelist, ja da. Ja. Så hvis jeg får muligheten, så er jo det sjansen der. Ja. Og så er det jo GT3 RS da, som dukker opp nå som neste. Og det blir jo veldig spennende å se, og spesielt hvilke laptimes den har i forhold til vanlig GT3. For nå tok jo, nå så du jo den, nå kommer jo Cayman GT4 RS. Husker du hva, med 911-motor og hele pakka? Ja, og den slo jo laptimen til 991.2 GT3 RS, Cayman. Cayman GT4 RS. Ja, det fikk jeg med meg. Og det er ganske sykt. Så du prisen på den forresten? Det er oppi 2-3 millioner. Ja, det var helt vanvittig i hvert fall for en Cayman GT4. Jeg synes jo GT4-en er dritfin. Men så fikk den et RS etter seg, og så veldig de hadde luftinntak inn vinduet. Den var det lille ekstra, det er enig. Vi er jo, hopper jo innom elbil og alt. Tror du, nå skal ikke jeg spørre om jeg tror det blir elbil. Nei, det skal ikke dit. Nei. Men tror du at denne GT4 RS-en kan være et samlerobjekt, siden vi liksom er på enden av... Ja, det var jo målet også. Ja. Det var jo en sånn siste... Men hvor mange er det produsert av nå? Er det noe tall på det, eller er det liksom bare sånn, dette er en modell vi gir ut, og så kanskje det holder på et år, to år? Nei, det sånn, husker jeg ikke. Du? Men jeg tror det er som en sånn avslutning på Cayman før den blir fornyet, fordi du har jo sett nye Cayman, hvordan den er snakket om. Har du sett det forresten? Ja, jeg er helt oppdatert. Ja, den der GGG, så er det helt andre lys og... Ja, ja, så ligner det litt sånn Taycan, gjør den ikke det? Sånn i lyset, Taycan-stil. Litt vibe. Ja. Litt Taycan-vibe. Ja, det blir jo liksom... Hyggelig. Nei, litt benforlerting. Det blir jo, ettersom jeg har skjønt da, blir det nye looken på Caymanene. Og spørsmålet er litt, når er det kommet på 911-ene? Tror du det kommer da? De må jo endre lyset etter hvert da, for nå har det vært ganske likt siden 997. Jo, men jeg synes jo at hvis man ser på... Nå er det jo, det her er jo veldig nørdig da, sånn her med 911, fordi det er liksom de små forandringene hvert år. Nå synes jeg faktisk at minus alt med disse filtrene og sånn inne i eksosen, for jeg er jo eksosmann, ikke sant? Ja. Så synes jeg 911 går liksom i riktig retning i forhold til design da. Ja. Den har blitt større, det er litt irriterende, men minus det, sånn selve designet. Det bring it back to the old days med denne her hood, ikke scoopen, men liksom det, du skjønner hva jeg mener, den lille greia i midten, og analogen holder de på, og det er mye sånn heritage som er inne i bilen. Det er ikke en 11-episode, jeg skal ikke dra det helt dit, men det er mye kult, mye kult med 992-en, som både er liksom dagens tech og old, new tech, old tech, liksom, at det er design-messig. Men det jeg skulle spørre om litt sånn i sted, prøvde på det sterkeste ikke avbryter det, klarte litt sånn halvveis. Ja. Ikke. Og det var det at når du nevnte på GT4-en, som jeg også er veldig interessert i, så tenkte jeg på banetider når du nevnte det. Og husker du hva 911, altså 992, GT3 har av banetid på for eksempel Nürburgring, som er sånne kjente tider? Du kan jo søke det opp kjapt. Jeg kan søke det opp, men hva er spørsmålet? Sånn i forhold? Please ikke prøv å finne tidene på den nye RS-en da. For nå skal jeg spørre deg da, det var liksom, lage litt spenning i det. Please ikke finne det. Og i så fall, hvis du finner det, så må du spørre meg da. Vet du det? Nei, jeg vet ikke, men det er litt gøy med spekulativt da, tenker du ikke det? Ja, nei, altså... Ja, fordi... Vi har jo finnet, du spurte jo laptimen på 992 GT3. Ja. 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 Hva tror du den er? Det verste av alt er at det liksom... Jeg synes det er fett med biler som går bra rundt banen og sånne ting. Og det beviser jo veldig mye. Ja, det beviser jo alt. Det beviser alt. For meg, 0-100, fuck det. Banetider, det er alt. Det er jo alt. Men jeg må ærlig innrømme at jeg har ikke vært så flink til å følge med på det. For det ruller ut så mye hele tiden. Ja. Og så husker man gjerne bare de
de siste beste. Jeg husker bare, jeg husker blant annet ikke AMG Black Series sin, det var ikke. Men jeg husker GT3 RS, altså Nini 1.2 sin. Men det er ikke den der, den som vant over Black Seriesen. Den er vel liksom modda greier, er det ikke det? Ja, det kan vi komme tilbake til. Men det er sånn det, lovlig modding, men det er modding. Det er Mantis Racing, slo jo AMG Black Series, altså Nini 1.2 GT3 RS Mantis Racing. GT2 RS Manta Racing. Men da spørsmålet, kan man bestille fra Porsche en Porsche med Manta Racing? Det er jo akkurat det, fordi Porsche har kjøpt Manta Racing, og så har de, hva det heter, homogenisert den, holdt jeg på å si. De har laget så mange av den, og da går den som en produksjonsbil. Derfor var tida Manta Racing slo AMG Black Series inn. Sånn er. Med, lovlig da, under sjøen. Men GT992 GT3 hadde laptime på 6 minutter og 55 rundt Nürburgring. GT992, ja. GT3. Yes, yes. Yes. 655 hadde den. 655. Ja. Husker du hva 991.2 GT3 RS'en hadde? Nei, GT2 RS'en. Nå var det mye frem tilbake her. Shit! Ok, nå sa du laptimen på, bare som for å recap her, sa du laptimen på, fordi de kan spole tilbake, ikke sant? Det regner med at noen gjorde det nå. På 911, 992, ja. GT3. Boom. Ja, det sa du, og det var 6.55. 6.55, ok. Og nå spør jeg meg hva jeg tror 991.2 GT3 RS. GT2 RS. GT2 RS. Mm. Jeg må jo... For det er det eneste jeg husker. Jeg husker faktisk, selv om jeg er AMG boy, så husker jeg ikke AMG sine, men jeg husker veldig godt... Jeg tipper 6.45. Veldig nære. Vi har jo en felles venn med en GT2 RS, og der står det 6.47 på skiltet. Ja, men jeg mente det var noe med 40. Ja. Det er så det er jo ganske benevnet med 992 GT3 å ha en 6.55-tid, ja, for det basic. Når tidligere verdensrekord har vært 6.47. Ja, for det basically da, så er jo bare GT2-en liksom, i veldig lette drag. Det er mye mer enn det med aero og sånne ting, men hvis jeg får lov, gi meg litt slack, så er jo... En GT2, basically en GT3 med heftig turbo. Ja, det vil jeg si. Hvis jeg får lov til å... Det er helt enig. For jeg vet at det er noen sånn 911-messiah. Sånn, som, det er jo sånn, helt enig. Det er sikkert masse mer enn det du nevnte nå, men det er en turbo-jassa GT3 RS. Jeg vet med meg selv, jeg sier det, at det er ikke bare det. Nei, men det er vi enige om. Men ja... Det er, i de simple words, ja. Så er det en simpel verden. Men det, vi vet jo fortsatt ikke hva Nini... Ok, så ta en recap da. Det er litt kjedelig å høre på alle de tallene, tipper jeg. Men altså, så, nye Nini 2, kort sagt. Vi snakker bare om GT3 her nå, og GT2. Så er det jo, da var det 6.55. Ja, det er raskere enn 9.18 Spider, faktisk. Det er sykt. Og så har du gamle GT3 RS. Nei, GT2 RS. GT2 RS, unnskyld. 10 sekunder kjappere. Ish. Jeg kan finne alle tiende. Jo, nei, men utenom GT3 RS. Men jeg kan spørre deg da. Ja. Hva tror du da mellom de to tallene? For det blir jo det. Den kan jo ikke være dårligere, liksom. Jeg tror ikke nye GT3 RS er raskere enn gamle GT2 RS. Det tror jeg. Nei, jeg tror ikke det heller. Nei. Men hva tror du da? Jeg tipper hvis GT3 hadde 6.55, så tipper jeg kanskje GT3 RS nye har 6, kanskje den er på 6.50-tallet. Vet du hva jeg tror? Jeg tror faktisk at, fordi vi kan jo legge ut et bilde da, en screenshot av den videoen, med den vingen, og vingen har litt mye å si da, sånn inn og ut av svinger. Og, det drar mye drag, men altså, det er mye å si når det er nok power til stede da, ja. Så er det mye å si. Så, jeg tror faktisk den kan gå ned på 40-rekka, altså. Ikke sånn blankt, men jeg tror den kan komme dit. Så du tror den er raskere enn GT2 RS? Nei, jeg tipper den kan være på 6.40... Det var tippet, da. 6.48,5. Ja, skal vi se om det er noe tidligere? Ja, vi kan jo se, da. Det var litt gøy. Hvorfor ikke? Det er veldig spenning. For det er ikke tider ute. Nei. Ingen. For det er alltid sånn der, da kan jeg si det da, det kan du ta med. Det jeg kan si da, er at det står jo folk, nå vet jeg ikke om de går full on på gasspedalen når de tester de bilene, men det står jo alltid folk sånn der car spotters og sånn rundt Nürburgring, og tar tider, står liksom en stoppeklokka og tar tider. Ja, ja. Så, og det får jo en sånn indikasjon da. Men det var faktisk ingen sånn indikasjon-greier heller. Nei, det var ikke det. Men
Ok, for å recappe, 992 GT3 har nå slått ganske mange rekorder, så den har jo 655 på Nürburgring. Det er veldig imponerende. Mm. Og grunnen til det er ganske imponerende, fordi fjorårets 911 GT3 RS Mante Racing, den liksom det vasseste de har av GT3-en, da. Den hadde 654. Ja, ikke sant? Og det en RS. Så da det litt spennende å se hva da nye 992 GT3 RS for. Og da tippet du 649, var det? 648,5. 648,5. Det er ganske, ganske spesifikt. Det som er ser at du spåkula? Ser du noe spåkula? Og det er taktisk. Ja, nei, jeg tipper, det er ganske drøyt å slå noe med så mange sekunder. Så jeg tror, altså det, for all del, jævla kult å nye fart til det, men jeg tipper 650. Men hva med den forrige RS-en da? Nei, det, RS. Ja, det var... ikke noe annet greier. Å, nei, den er jo sikkert på 6, kanskje 7-tallet. Ja, fordi jeg bare måler litt sånn opp mot det da. GT3 RS, 656. 656, ja. Mm. Og så Mante Racing hadde 654, så 2 sekunder ned da. Ja. Nei, jeg holder på tippen min. Ja, i hvert fall, jeg må svelge ordene mine litt, Birk. Jeg sa at nye GT4 RS'en slo gamle GT3 RS'en rundt Nürburgring. Ja. Det var ljug. Det var ljug, ja. Ja, jeg minst jeg har lest det. Det stemmer ikke. GT4 RS har 704. Det er lov å synes litt. Ja. Ja, men jeg minst jeg har lest det også, men anyways, den har 704, det er rimelig imponerende, mens gamle 911 GT3 RS'en har 655. Mm. Du vet at det finnes jo noen sånne K-man-folk som er sånn sverger til det. Så kan jeg at du har lest en sånn liten sånn artikkel? Nei, det var faktisk, jeg så den der, var det ikke hvem som la ut det som intervjuet en sånn kanskje Porsche? Kanskje spekulativt? Kanskje noen bare la ut av den sikkert raskere? Nei, det var den der release-videoen. Som kom, ja. Men jeg bare minst hørte det der. Så jeg bare, det er bare noe jeg trodd. Du trodd? Ja. Ja. Det er lov å tro. Det må være. Det er juletider. Det var ikke da jeg hørte det. Okay. It was in November. Det var hype til juletider. Ja. Men i hvert fall, jeg tenker vi kan runde av denne episoden her, ja. Ja. Det har vært en fin... fin romhjulsepisode. Håper dere koster det. Tatt litt gløgg. Vi tok Red Bull. Og, det og så ser vi nå at det er 9 snør ute. Har du lyst til å snu en av skjermene, så kan de se... Det tror jeg ikke du klarer oss. Men kan det er sem, eller det er snør. For å si det sånn, da, det er nysnø, luftig nysnø på bakken nå, så det, jeg tenker at en kommer til å sette seg fast. Jeg har både firehjulstrekk og bakhjulstrekk i et. Så, da, så det er ikke så vanskelig å... Bare ta med noe tau nå. Ja, bare du ikke stopper det nå på bakken, så skal jeg ikke sette meg fast. Og det er litt sånn, det er flex, kjører vi tog, og så kjører jeg foran, så stopper jeg opp. I sånn at du tenker, å nei, nå kommer vi til å sette oss fast. Jeg bare switcher til firehjulstrekk, og så går jeg bare videre oppover. Og så står jeg stille. Men, kan jeg bare nevne det? Ja. M3-en, jeg synes det er en ting som er skikkelig kult. Jeg skal, hvis vi lager en drifting-episode, vi er ikke noen pro-drifters, men man blir jo litt det på vinteren. Jeg er det, men ja. Du er fortsatt. Det. Ikke sant, man har jo noe å leve til. Uansett, så i hvert fall, en ting som er sykt kult ja. Med M3-en, som jeg fant ut av sånn offisielt i går, er det at når du skal komme deg inn i en syk drift med bakhjulstrekk, så må du ha litt fart for å liksom få den ordentlig brei. Mm. For du må ha mye frem, altså rett fremkraft for å kaste den til siden, og når du går på siden, så må du liksom bli skyvd rett, fortsette å bli skyvd rett frem, hvis det er meningen. Det gjør jo det. Hvis man har gjort det, så skjønner man hva jeg mener. Ja, ja. Ja. Du har gjort det, du skjønner hva jeg mener. Ja. I hvert fall, så må du skape fart for å få en bra drift. Simple as that. Går du igjen oppoverbakke da, ja. Som er gjerne den vanligste og beste greiene å drifte i, så må du ha fart. Og det som jeg har funnet av, så jeg kan komme til poenget, men jeg klarer det, er at du får kanskje ikke farten i bakhjulstrekk, men det jeg gjør, er at jeg kjører vanlig firehjulstrekk, dobbelttapper, inn på den modusen inn i svingen, går av gassen da, for du må gå av gassen for å få inn i den modusen da. Så er den i bakhjulstrekk, da er jeg nok fart, så spinner jeg den ut i bakhjulstrekk, og får en heftig breisledd. Men, det kan du ikke gjøre med alle biler, og det er OP. Det er, ja, men det der er et, det vi kaller et triks i ludo på snø. Altså, ja. Det der er jo ikke et problem på tørr. Nei, nei, det er litt viktig å nevne. Ja, altså, det trenger ikke på sommeren, men liksom, tenk det sånn eksklusivt. Det er sånn hidden feature, da, som jeg bare merket i går. Sånn, jeg så liksom den svingen kom nærmere og nærmere. Tenkte, men du hadde ikke fart da? Jeg hadde ikke farten, jeg fikk liksom ikke the power ned. Switchet inn i firehjulstrekk, kom meg skikkelig bra bakken, hadde masse fart, eller sånn, delvis. Og så fikk jeg den tatt den ut, og så bare sånn perfekt sånn,
Nei, sled. Slad. Den god. Vlad. Vlad. Så, nei, men med det så burde vi runde av. Med det så runder vi av, og så håper jeg egentlig vi får hvertfall mekka en video på det. Vi skal ut og sledde i snøen, vi nå. Ja, vi skal det. Så vi må ut og løpe. Få det på. Greit, ja, men da snakkes vi til... Til over nyåret. Yes. Takk for nå. Snakkes, bro. Snakkes. Ha det. Ha det.